Male rommet. Stå litt foran stolen din og kjenn etter hvordan du føler deg inni deg. Du skal velge en farge som passer. Du kan også velge favorittfargen din. Ta malerkosten i hånda di og dypp den i fargen du har valgt. Uten å flytte beina skal du male vegger og tak i rommet. Ta malerkosten i den andre hånda og se hvor langt du kan rekke uten å flytte beina. Du kan også male gulvet. Du kan male med små bevegelser. Du kan male med store bevegelser. Legg fra deg kosten og se på rommet du har malt. Sett deg på stolen. Nå er du klar.